Å bestille fra bordet er nok kommet for å bli. NTB melder om at vi kjøper mer når vi bestiller med app, og driftslærer i Inventum har tro på bestilling fra app er fremtiden. Vi har veldig tro på at bordbestilling er fremtiden, men vi er også opptatt av at du skal kunne gå på restaurant og få samme opplevelse som tidligere, så vi har valgt å kjøre en kombinasjon av en mobil bestilling og av vanlig servitør behandling for våre gjester. Vi har valgt å kjøre med servitører på dagtid, at de kommer og tar bestillingen sånn som dere er vant med. Og så har vi mobilløsning mer brukt på kveldene. Nå står det kun to bartendere og produserer hos oss på de travleste kveldene. Og så springer det heller mer servitører rundt. Vi har jo opplevelsen av at da er vi mer i kontakt med gjestene og får vært mer ute. Og få sett gjestene våre i forhold til før, der man gjerne måtte ha stått flere i baren. Så det tror jeg er endringen som servitørene har sett, at de måtte jobbe på en litt annen måte. Men til det positive, mener vi. Vi har tro på at det er fremtiden, fordi vi tror ikke at folk ønsker å stå i barkø, rett og slett. Vi tror ikke på at du ønsker å bruke tid og de på å stå i en bar. Derfor så har vi troen på at du kan bestille mens du står på dansegolvet på din egen mobil, og så får du bare en melding at nå er drinken din klar i baren, og så kan du komme og hente den. Trinn 4 blir nå utsatt i to veker til. Vikersund er uansett fornøyd med omsetningen og ser positivt på fremtiden uavhengig av koronaen. Vi har sett at vi har minst like god omsetning, selv om det er færre folk inne på stedene våre. Så vi tror ikke vi har mistet noen på det. Vi tror bare at det er en bedre opplevelse. Når vi etter hvert går over på trinn 4, så vil det jo igjen gjerne åpne for at du kan gå og bestille ølen din i baren nå. Så da tror vi på en kombinasjon der du kan få lov å bestille ølen din i baren, du kan få en servitør som kommer til deg og tar bestillingen, eller du kan bruke mobilen din. Og vi har tro på at veldig mye av omsetningen kommer for å gå via mobil. Men det er også viktig for oss å presisere at det er ikke alle som er komfortable med mobil, og noen ønsker en annen løsning, og det skal vi alltid tilby. Det er veldig viktig for oss at det skal være et valg for de som ikke trives med mobilbestilling.